ta det kjapp inn i Agderposten. Ja. Stian Mikkelsen, 3-3 i en dramatisk kamp. Hvordan oppsummerer det? Nei, det er mye sjanser begge vei. Begge veier, og de har mye av ballen, men følger med alle de farligste sjansene i hvert fall. Så litt kjipt at vi ikke fikk seieren i hvert fall, men vi har gjort det bedre enn ingenting. Ja, for da hadde jo fått noen gavepakker av Shade og Hødd tidligere denne runden, og da kunne ta et byks framover. Ja. Ja, vi visste jo det, så. Men Vålerenga var gode, så det skal ha for det. Så er sjansene sine i hvert fall. Men du setter i hvert fall 3-3, Berger 1 poeng. Forklare målet. Nei, det er jo bare corner, så skal jeg dra på første, så siste gang den nærmeste. Og du er i form, du er i skåringsform nå. Ja, ja, to nå, så bare holde det oppe, så blir det bra.